tror de at det henne, kanskje. Jeg har en liten mistanke om at det er hun som sitter grønt der. Hei! Hallo! Er det du som er Mia? Mia? Hei! Gratulerer med din jobb! Gratulerer! Du, jeg kommer fra pensjonskassa di, fra KLP, og i dag skal vi feire deg. For det faktisk slik at når du først har begynt i den jobben her, så har du også startet på en livslang relasjon til oss i KLP. Og den dagen du blir gammel og går av med pensjon, så får du pensjon fra oss resten av livet. Så dette blir bra, skjønner du? Gratulerer med ny jobb da, Mia. Tusen takk. Gratulerer med ny jobb. Samme tanker som det. Og meg rett til. Men nå er jo jeg stundt det. Mia er pensjonist da. Så gammel ser hun ikke ut. Nei, det er klart. Men det er en ting som jeg vil gjerne du skal huske. Når du kommer til å ta store valg i livet, som for eksempel hvis du bytter jobb, eller når du møter en du har lyst til å dele livet med, hvis du for eksempel får barn, eller blir så uheldig at du blir langvarig syk, så kan disse tingene påvirke både din økonomi og fremtidig pensjon. Og da vil jeg gjerne at du skal ta en liten avsjekk med oss, fordi vi har faktisk noen gode råd til deg på veien. Så er det hvertfall ustoa til lag. For du fortjener ny jobb, Mia. Tusen hjertelig takk.